Story time. En dag for kanskje 12 måneder siden, eller 11 måneder siden, eller 10 måneder siden, i fortiden en gang, så var jeg på Clas Ohlson. Hvis jeg er i byen, og jeg er litt sånn, hva i f***e skal jeg gjøre nå? Så pleier jeg kanskje å gå på Clas Ohlson, fordi de har veldig mye rare ting der. I akkurat denne Clas Ohlson-butikken, akkurat denne dagen, så var det en spesiell ting som fanget oppmerksomheten min. Og det var rett og slett en klemme. Det første som gikk gjennom hodet mitt var, det er en klemme. For det var det det var. Så jeg kjøpte 10 stykker og tenkte, disse kommer til nytte. Men i løpet av disse x antall månedene jeg har hatt disse klemmene, så har jeg ikke brukt dem en eneste gang. Jeg har ikke brukt dem til noen ting. Men jeg liker å ha dem. Jeg liker å tenke at jeg har 10 klemmer hvis jeg skulle få behov for en klemme. Eller 10. Jeg har tatt med meg en av disse klemmene til YouTube-videoen min i dag. Her er den. Litt blå, litt svart, litt sølv akkurat der. Men i dag så tenkte jeg å teste om denne klemmen er aller best å bruke som neseklemme, øreklemme eller munnklemme. Da er det heller skjedd bare klemme i vei. Vi starter med nesen. Den klemte kjempehardt på nesa, så jeg måtte rett og slett bare avbryte klemmen. Men la oss gå videre til neste forsøk, som da er øre. Au! Det gjorde også veldig vondt, faktisk. Ok, siste forsøk. Det er da altså munn. For å rangere bruksområdet for klemma mi, så tror jeg faktisk må si at på en god tredjeplass så kommer nesa. På andreplass, når det kommer til bruksområdet, så kommer munnen. På førsteplass, når det kommer til bruksområdet, da kan dere bare gjette hva det ble. Da ble det faktisk øret. Rett og slett fordi det gjorde minst vondt. Men det gjorde fortsatt veldig vondt. Og nå glemte jeg hvor vondt det egentlig gjorde. Vet du hva? Vet du hva? Jeg tror hvis vi sier at øre, nese, munn kom på delt tredjeplass. Når det er sagt, så kanskje man kan klemme noe annet. Konklusjonen, kjempebra klemme, men pass litt på, for den har mye muskelkraft, så vær litt forsiktig med hvor du klemmer, ok? Ok?